så er det ikke så bra. Men da skal vi kunne si unnskyld når du skremte oss også. Ja, men da går vi bort henne, da. Get my thoughts in there! Vent da! Vi har noe til deg. Ja. Venner? Skuls? Hei. Ok. Vi er skuls. Vi kan bli venner. Hilsen
Julie.